Heisan, vi befinner oss midt I april. For en snau uke siden så kom Simrad sin siste oppdatering, 20.2. Den softwareoppdateringen førte med seg en rekke nye funksjoner og muligheter. En av de her, en av disse skal vi se på I dag. Foran meg her så har jeg en Livesight-giver. Dette et realtidsekkolodd. I motsetning til vanlig ekkolodd så viser denne giverne et realtidsbilde av det som skjer under båten din. Kan sammenlignes med et slags ultralydbilde. Dette ingen nyhet I seg selv. Denne giveren har vært på markedet en stund nå og vært tilgjengelig for Lowrance-brukere. Det som nytt at du nå kan bruke denne giveren på Simrad Evo 3 og Evo 3S enheter. Det krever at du har en såkalt performance sonar interface. Denne lille boksen her. Denne sammen med Livesight-giveren gjør at du nå kan få Livesight-sonar på Simrad-enheter, altså Evo 3 og Evo 3S. Så det jeg tenkte vi skulle gjøre nå å gå ned og montere den giveren her på hekken. Og så etter det skal vi ta en liten tur ut på vannet og se på hvordan dette fungerer I praksis. Ja, da giveren montert på båten. Livesight-giveren kommer med to ulike fester. Et feste for montering på trollingmotor og et feste for montering på hekken, sånn som jeg har valgt å gå for her. For mitt bruksområde blir primært trolling og vertikalfiske. Giveren har to moduser. Den har en down-modus og har en forward-modus. Jeg kommer til å bruke den primært I down-modus. Giveren har en veldig bred kone. Den ser 90 grader I båtens lengderetning og 40 grader ut til siden. Så pass litt på når du monterer at du ikke kommer for nære andre givere på akterspeilet ditt. I mitt tilfelle så bør dette her være tilstrekkelig avstand. Generelt når det gjelder montering av givere på akterspeil, for å få best mulig resultater, følg bruksanvisningen. Og påse at det ikke noen steglister eller andre obstruksjoner foran giveren innover under skroget som kan skape turbulens. Så da gjenstår det bare å få båten på vannet, og så skal vi se litt nærmere på hva den giveren her kan utrette. Heng med! Da Livesight-giveren installert og satt opp på min Evo 3S bak meg her. Det som viktig å huske på når du skal koble til via PSI-boksen at du må bruke både Ethernet-kabelen og så må du også koble til den kabelen som heter display. Den skal inn I giverporten på plotteren din. Og har du to porter, sånn som jeg har til giver, så det den som channel 1 du må koble til for at Livesight-giveren skal fungere optimalt. Nå hadde jeg planer om å vise litt praktisk fiske med Livesight I helga. Dessverre så har det vært nordavind og 10-12 sekundmeter I kasta. Så det jeg har tenkt å gjøre I stedet nå, det å ta en runde rundt I en skjerma vik jeg finner meg her. Og så skal vi se litt på hvordan Livesight-giveren fungerer I praksis, sammenlignet opp mot vanlig 2D-sonar og sidescan. Så vi tar en liten runde, kjører litt rundt, og så skal jeg forklare litt underveis hva det vi ser på skjermen. Det vi ser på skjermen her nå, det 3D structure-scan-visning opp til venstre. Og så har jeg satt opp med sidescan-visning nede til venstre. Vi har tradisjonelt 2D-ekkolodd oppe til høyre, og så har vi Livesight nede til høyre. Og det som viktig å forstå, det at alt du ser på et vanlig ekkolodd, det historie. Det det som allerede har skjedd. Mens Livesight-giveren, den viser det som skjer I realtid. Så 2D scroller fra høyre mot venstre, viser det som har skjedd. Livesight-giveren, den viser det som skjer under båten I realtid.
Og det som til venstre på skjermen på Livesight-giveren, det bak båten. Og det som til høyre på Livesight-skjermen, det det som foran båten. Og selve visningen, den satt opp sånn at den viser det som skjer under båten sett fra siden. Siden vi beveger oss framover, så kan det kanskje se ut som Livesight-giveren også fungerer som en vanlig giver, i og med at det vi ser på skjermen, det går jo fra høyre mot venstre. Men det fordi båten beveger seg framover, altså. Hvis vi går litt bort fra det å spotte fisk med Livesight, så har jeg lyst til å fremheve en annen stor fordel som den giveren har. Og det den ovale konen som giveren har. Den lenger i lengderetningen, båtens lengderetning, enn den i bredda. Den ser langt ut til siden, det 40 grader ut til siden, men den ser nesten 90 grader ut foran og bak båten. Og det betyr at hvis du kjører i for eksempel ukjent farvann, så vil du se det på Livesight-giveren. Nå ser vi det her nå, at det begynner å gå oppover, og det så jeg på Livesight-giveren før det ble tegnet opp på 2D-ekoloddet. Og det jo som sagt hendig hvis du kjører i ukjent farvann med båten din, eller hvis du ute og dorger og har satt agna dine på et visst djup, så har du lyst til å holde deg unna de grunnene som gjør at du kjører i bånd. Og med Livesight-giveren så har du muligheten til å korrigere kursen din før du kjører over den grunna. Hvis dere lurer på de ovale ringene som pulserer nedover på Livesight-vinduet, så det forstyrrelser fra 2D-ekoloddet mitt. Hvis jeg ville hatt vekk de ringene, så kunne jeg slått av det ekoloddet, eller jeg kunne justert litt på pinghastighet eller frekvens. Nå ser vi opp til flere ganger her at vi har passert fisk på Livesight-vinduet. Her passerer en fisk, ser vi, og den kommer opp som en bue på 2D-vinduet. Hvis jeg nå hadde stoppet her og latt den fisken svømme litt under båten, så ville den blitt tegnet som en rett strek på 2D-vinduet, mens på Livesight-vinduet så ville den fortsatt vært tegnet som en klump, fordi Livesight viser realtid. Og det gjør at du har mye mer kontroll på hvordan fisken beveger seg, og hvordan den agerer i forhold til for eksempel et agn du har slipt ned. Dersom du driver med trolling og bruker dyprigg, så Livesight-giveren helt genial til det formålet. Da kan du følge dyprigg-loddet ditt og agna dine hvis du ikke har de for langt bak båten, og faktisk se fisk som følger etter agnet ditt og eventuelt tar eller snur og forsvinner igjen. Og på den måten så kan du også tilpasse fisket ditt. Du kan bytte agn hvis du ser at du stadig har følgefisk som forsvinner. Og du kan også justere, hvis du rask, høyden på agna dine når du ser du får fisk inn på Livesighten foran båten i en gitt høyde. Nå har jeg stoppet båten litt her for å forsøke å demonstrere hvordan Livesight-giveren fungerer. Det vi ser under båten her nå, det bånd. Og så ser vi en rekke småfisk som svømmer rundt under båten. De beveger seg nå litt fra høyre mot venstre, men det fordi båten driver i vinden her. Så hadde båten ligget helt stille, så ville vi sett disse her fiskene svømme att og fram under båten i realtid. Hver enkelt av disse her små klumpene på skjermen representerer en fisk. Så, det var Livesight-giveren. Ble ikke noe fisking i dag, men jeg skal love at denne teknologien kommer jeg til å benytte meg av mye i år. Og jeg kommer helt sikkert tilbake med litt praktisk jiggfiske med Livesight senere utover våren og sommeren. Takk for at du så på. Takk for meg.